Vi er i gang med Ludvig Nilsens minneløp. Tre Patricia Astrup er kjapp ut. En Mr. X Frøyal også kjapp ut, men tre Patricia Astrup fikk til det. Da hun nærmer seg en Mr. X Frøyal, bakte en fire viking Presel, uten rygg nummer 6 Deep Sea Dream, allerede på gang 2 Bruno de Quattro, deretter 9 Repay Mercy, og deretter 10 Win Me Credits, har vi 7 Avalon 8 Baldini. Tre Patricia Astrup i føringen inn, Mr. X Frøyal i ryggen. To Bruno de Quattro arbeider seg frem i andre sporet. Kommer opp mot de første fem, som er åpnet etter 14-7. Står under igjen med tre Patricia Astrup i føringen. To Bruno de Quattro utvendig. Han utvendig er 9 Repay Mercy bak den 10 Win Me Credit. Fjerde utvendig, 7 Avalon bak den 8 Baldini. Lederyggen igjen, Mr. X Frøyal, bak den 4 Viking Presel, bak den 6 Deep Sea Dream. 500 måneders fighter har galvert seg bort. Den lettbente dame, 3 Patricia Astrup her i føringen, 2 Bruno de Quattro. Begynner å trykke litt 1100 fra mål. Fortsatt til lederyggen igjen, Mr. X Frøyal, utenfor den 9 Repay Mercy, bak den 10 Win Me Credit, 1015 blank. Med 3. Patricia Astrup i føringen, 2 Bruno de Quattro utvendig, faktisk en Mr. X Frøyal, deretter 9 Repay Mercy, bak den 10 Win Me Credit, bak den 8 Baldini. Galoppøren var 7 Avalon. Vi har rundt den igjen. 3 Patricia Astrup, 2 Bruno de Quattro kjemper der fremme. Fortsatt bak disse 9 Repay Mercy, han utvendig tredje utvendig, 10 Win Me Credit, og bak den 8 Baldini, lederingen 1 Mr. X Frøyal, bak den 4 Viking Presel, bak den 6 Deep Sea Dream. Ut mot den siste langsiden av Mi 3, Patricia Astrup i feringen, 2 Bruno de Quattro er utvendig, han utvendig er 9 Repay Mercy, lederingen på 1 Mr. X Frøyal. Deretter 10 Win Me Credit, inn på den siste svingen, med trykk fra 2 Bruno de Quattro til 3 Patricia Astrup. 3 Patricia Astrup holder fortsatt stand. Her utenfor seg 2 Bruno de Quattro som trykker på 9. 9 Repay Mercy forsøker et angrep. 10 Win Me Credit er bak den. Men det er 2 Bruno de Quattro som er sterk utenfor. 3 Patricia Astrup samsvarer. 3 Patricia Astrup, 2 Bruno de Quattro. Deretter 9 Repay Mercy. 10 Win Me Credit forsøker. 2 Bruno de Quattro med et grep. 3 Patricia Astrup er med. 9 Repay Mercy forsøker bakfra. 10 Win Me Credit forsøker også. Men det er 2 Bruno de Quattro som er en sterkest stil i det minneløp 2017. Nummer 2, Bruno de Quattro, foran enten 9 Repay Mercy eller 3 Patricia Astrup.